Hei på deg, og hjertelig velkommen til IKT-MOOC høsten 2016. Eller mer formelt så heter studiet IKT for lærere, innføring i informasjon og kommunikasjonsteknologi, og undervises som nettstudie høsten 2016. Jeg heter Magnus Nord, og jeg er fagansvarlig for dette studiet. Vi skal gå gjennom nå en informasjonsfilm som er viktig at du ser hele av, for her håper vi at vi får konsentrert alt det som er viktig i dette faget. I IKT-MOOC så er det et par adresser som du må kunne. Den første, det er bit.ly/IKT-MOOC 2016. Der går du inn for å registrere deg som kursdeltager. Og da får du tilgang til alt som er av pensum. Du skriver inn e-postadressen din, og så vil du få en e-post, klikke på link i e-post, og så oppretter du passord. Da er du registrert som kursdeltager. Dette er gratis, og det kan alle i verden gjøre. Så fra gang nummer to så går du inn på denne adressen, som er bibsysinstructure.com/courses/124. Fra gang nummer to du logger inn, så er det denne adressen du bruker. Etter hvert som du titter på kurset, så kanskje du bestemmer deg å gå opp til eksamen, og da må du gå inn på denne adressen, bit.ly/IKT-MOOC-opptak2016, og registrere deg som student for å gå opp til eksamen. Jeg skal komme til mer informasjon tilbake om dette her, om litt rann. MOOC, hva er nå det? MOOC, det står for Massive Open Online Courses. Du kan på en måte si at det er et stort nettkurs. Når vi bygde dette kurset, måtte vi ta høyden for at vi like godt kunne ha 10 studenter som 1000 studenter. Og derfor er det lagt opp på en spesiell måte, med mye tekst og mye video, og lite ansikt-til-ansikt-kontakt med lærer. Når vi snakker sammen, så er det gjennom nettet og Facebook og LMS-et vårt, Canvas, som vi holder kontakten i nettforum. LMS forresten, det står for Learning Management System. Vi håper at du skal bli fornøyd med studiet. De studentene vi har hatt tidligere, vi har kjørt dette kurset i 2014 og 2015, har i hvert fall vært veldig fornøyde. Faktisk 88% av studentene har vært svært godt fornøyd eller fornøyd med kurset. Og vi skal gjøre alt vi kan for at også du skal bli veldig fornøyd med gjennomføringen høsten 2016. Vi har til sammen hatt 299 studenter som har bestått dette kurset så langt. Vi har hatt veldig mange flere kursdeltagere. I 2015 hadde vi 850 kursdeltagere. I 2014 så hadde vi litt over 700. Og det er veldig mye studenter og veldig mye kursdeltagere. En del studenter skjønner ikke forskjellen på kursdeltager og student. Kursdeltager er altså det du alle kan gå inn, men du må også registrere deg som student for å kunne gå opp til eksamen. Vi pleier å si at det vi gjør i dette kurset her, er at vi lager en IKT-grunnmur, grunnleggende IKT-kompetanse, som du får i dette huset. Og oppe på det, der ser vi for oss at vi skal bygge IKT-huset, eller den profesjonsfaglige digitale kompetansen for å være lærer. Etter jul i januar 2017 så starter vi opp kurset IKT-PedMOOC, som du kan ta og søke på helt fram til januar 2017. Og det er liksom videreføringen av IKT-MOOC. Men dette kurset, dette her er IKT-grunnmuren, der vi går gjennom grunnleggende ferdigheter og mye verktøyprogrammer. Så hvorfor tror vi at du kommer til å bli fornøyd med IKT-MOOC? Her er et par av suksesskriteriene, tror vi, for at dette kurset vil passe for deg. Det første, det er at det er asynkront. Med asynkront så mener vi at det ikke er direkte sendt. Og det vil si at i stedet for at du må møte opp den spesifikke timeplanen på Høgskolen i Østfold, så tilpasser egentlig Høgskolen i Østfold seg deg. Dette er tilpasset undervisning. Det er når du har tid at du velger å studere. Mens vi prøver etter beste evne, nesten døgnet rundt, å svare på spørsmålene dine på sosiale medier og nettforum. Vi bruker veldig mye video. Jeg har skrevet en masteroppgave
om videobasert undervisning. Og der er nesten 90%, eller overkant av 90% studenter veldig fornøyde med videobasert undervisning. Og det samme svaret har vi fått når vi har spurt våre IKT-MOOC-studenter, at de er altså veldig, veldig fornøyde med denne muligheten til å bruke video. Og da kanskje spesielt dette med å kunne pause og spole tilbake, kjøre opp hastighet og så videre. Video, det er faktisk tilpasset undervisning, fordi at når vi trykker på pause, så kan du stoppe opp og reflektere. Du, hvis du ikke forstod det jeg sa i videoen, så kan du spole tilbake og se det om igjen. Og hvis det er noe du kan, så kan du kjøre opp hastigheten på videoen i for eksempel halvannen hastighet. Da snakker jeg som Donald Duck. Men da kan du kjapt skumlese deg gjennom og se om du kan dette her fra før eller ikke. Og hvis du ikke kan det, da setter du ned hastigheten og kjører den i vanlig hastighet. Dette her med videobasert studieteknikk, det er viktig. Vi har spurt studentene i tidligere kull på IKT-MOOC om i hvilken grad de føler at den teksten og den videoen som ligger inne på nettsidene våre i Canvas er nok til å studere, så svarer veldig mange av studentene, nesten alle, at dette her fungerer aldeles utmerket. Så til hvem som kan delta i kurset. I kurset kan alle i verden delta. Det er jo på norsk, det er jo en viss begrensning. Da går man altså inn på bit.ly/IKT-MOOC2016 og oppretter brukernavn og passord. Men hvis du ønsker å ta eksamen, så må du ha fullført videregående skole og ha såkalt studiekompetanse. Så må du betale en semesteravgift. Da går du inn på, får du tilsendt en blankett, eller henter det selv ut av noe som heter Studentweb, så betaler du 600 kroner som alle studenter på Høgskolen i Østfold må betale for å være student her høsten 2016. Og du kan velge å gå inn fra 1. mai til 1. oktober 2016 og søke om opptak. Det tar cirka en uke å behandle søknaden din, og da må du sende inn en del forskjellige informasjon. Mer info om opptak, det får du ved å gå på bit.ly/IKT-MOOC-opptak2016, og der kan du lese deg til all informasjonen, og der finner du søknadsskjema for å søke opptak til IKT-MOOC. Vi får veldig mye spørsmål om, har jeg fått opptak igjen, og hvordan er dette her? Kan jeg begynne å levere i fronter? Og svaret på det er at den sikreste testen på om du blir tatt opp som student, er om du har mottatt en SMS. For at dagen etter du er registrert, så får du tilsendt en SMS, sånn som vi har vist på bildet her. Da får du vite hva brukernavnet ditt er. Vi har svarta ut det på eksempelbildet her, men da får du vite hva brukernavnet ditt er. Og så går du inn på den adressen som står her, og går inn på den, og går gjennom den prosedyren som blir beskrevet for å opprette et passord. Først så får du et engangspassord, og så kan du opprette et nytt permanent passord. Følg godt med på de kriteriene som settes for passord. Det skal inneholde både store og små bokstaver, og kanskje tall og spesialtegn og så videre. Vi får ofte spørsmålet, hvor mye tid må jeg legge ned for å studere studiet IKT-MOOC? Og en utdanningsministeren vår sier at du skal bruke 20 timer i uka på et 15 studiepoengstudie. Hvor mye du bruker avhenger jo helt av dine forkunnskaper. Vi har spurt tidligere studentkull om hvor mye tid de har brukt etter de er ferdig med studiet. Og da ligger gjennomsnittet faktisk ikke mer enn 2-3 timer i uka, eller 4-5 timer i uka som du ser på tabellen her. Det er altså mye å gjøre i dette studiet, og det anbefales å komme i gang raskt og få fordelt arbeidet ut over flere uker. Og her lønner det seg ikke å gå helt for skippertakløsningen. Her kommer noen viktige datoer. 15. august, da starter liksom kurset. Så fra 1. mai til 1. oktober, da kan du søke opptak. 1. oktober er siste fristen for å søke opptak. Da er studiet godt i gang, men da kan du også gå inn og søke på denne adressen. Så er fristen for å levere de 10 modulene, absolutt siste frist for å levere de 10 modulene i eksamensmappen, er 15. november klokka 14.00.
Og grunnen til at det ikke er klokka 23.59 som ofte annet, er at hvis du har problemer med å levere, så må vi klare å hjelpe deg mens vi fortsatt er på arbeid. Denne enheten, denne 15 studiepoeng studie, består som sagt av 10 mapper. Hver modul vurderes bestått, ikke bestått. Alle 10 modulene må være bestått på eksamen for at den skal bli godkjent. Alle moduler de rettes av 2 sensorer. Når første sensor har vært inne og rettet, så står det en pil oppover i fronter. Det betyr at sensor nummer 1 har godkjent oppgaven din. Når det står en hake, så vil det si at også sensor nummer 2 har godkjent oppgaven din. Hvis det står en X, da har sensor nummer 1 ikke godkjent oppgaven din. Og det vil da si at du har fått en kommentar som sier hvorfor er ikke oppgaven din godkjent. Og hvis du har levert i god tid innen 15. november, så kan det godt hende at du får en sånn tilbakemelding, og at du får mulighet til å rette opp den feilen du eventuelt har gjort. Skal komme tilbake til det om et lite øyeblikk. Hvis det står prikk, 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 så har første sensor enda ikke rettet oppgaven din. Og sensor, ferdig sensur og eksamenskarakterer vil senest være tilgjengelig på Studentweb den 6. desember. Og det på Studentweb, der logger du inn med ditt Høgskolen Østfold brukernavn og passord, det vi ofte kaller feide brukernavn og passord. Vi har lagt opp en semesterplan som ser slik ut. Og da er det sånn at vi begynner allerede med forkursuke 33, og så kjører vi litt soft i gang i 34, men fra uke 35 da er vi i full gang. Du kan selvfølgelig ta og bruke akkurat den antall tid du ønsker, men vi anbefaler deg å følge vår studieprogresjon med å levere inn. For eksempel uke 35, hvis du leverer inn modul nummer 1 i uke 35, da vil vi rette opp det du har levert og gi deg en tilbakemelding i løpet av uke 36 på om du har stått på modul nummer 1. Og det har vært veldig populært i både 2014 og 2015, det at vi underveis her nå tar og retter. Og mange liker veldig godt at de kan på enkel måte vite i god tid før 15. november at de har stått på eksamen. I dette studiet så trenger du ikke å kjøpe noen bøker. Alt som er av pensum har vi laget selv, og det er fritt tilgjengelig for deg. Inne på Canvas, der du oppretter brukeren din, der finner du all informasjon som tekst og video. Oppgavene du gjør, det er ganske mange. Jeg tror det er 26 enkeltoppgaver i de forskjellige modulene. De skal leveres inn i fronter, og fronter får du ikke tilgang på før du er registrert som student. Da går du inn på denne adressen som du ser her, og logger deg på fronter. Og så får du innleveringsmapper som du ligger nedover. Merk at det er forskjell på å levere filer og lenker. Når du studerer på nettstudiet, så har du ofte veldig mange spørsmål. Men problemet til meg som lærer er at jeg har ikke nok flere medhjelpere med meg, men jeg er bare én person. Derfor kan vi ikke, og dette er veldig viktig, vi kan ikke basere oss på at dere sender meg spørsmål direkte når dere lurer på noe i dette studiet. Så derfor så er det sånn sett forbudt å sende meg e-poster med spørsmål. Men vi skal etter beste evne på kortest mulig tid alltid prøve å svare på spørsmålene dine. Og spørsmålene dine knytta til de 10 modulene, de vi vil ha inn i Canvas under diskusjoner, der finner du de forskjellige modulene. Så har du et spørsmål om modul 1 digital studieteknikk, så går du inn og skriver du det spørsmålet inne i modul 1, og så prøver vi veldig raskt å svare på spørsmålene dine. Hvis du sender oss en melding på Facebook eller på e-post til en enkelt av oss, så vil vi ikke besvare den e-posten.
Men av og til, da må du sende meg en e-post. Det er så personlig art at du ikke vil stille dette her der tusen andre studenter kan se på dette her. Og da er det følgende e-postadresse som skal benyttes. ikt.muk@hioff.no. Jeg håper ikke jeg hørtes for streng ut, men det er altså utrolig mange studenter på dette studiet. Og det er rett og slett umulig for meg å begynne å svare enkeltstudenter. Og vi er 5-6 personer som svarer på spørsmål, og vi vil ha folk, noen jobber dagtid, noen jobber kveldstid, og den vil alltid være bemannet, denne ikt.muk@hioff.no, og det vil alltid noen som følger med på gruppene. Så det kan godt hende at det ikke er jeg som skal svare, og da er det jo veldig greit at det er raske svar å få på ikt.muk@hioff.no. Så har vi en Facebook-gruppe. Der kan dere stille masse spørsmål. Jeg vil ha spørsmål knyttet til modulene, de vil jeg ha inne i Canvas, men er det generelle spørsmål til studiet, så kan det stilles i Facebook-gruppa vår, som er facebook.com/groups/iktmuk2016. Og minner igjennom, ikke personlige meldinger på Facebook, de vil garantert ikke bli besvart. Så er det IKT-utstyr. For å studere dette studiet så trenger du en PC. Du trenger Windows i Windows 7 eller nyere, og du trenger en relativt ny PC. En 4 år gammel PC vil du sannsynligvis ha problemer med. Og jo nyere den er, jo mindre problemer og hassle vil du få i studiet ditt. Vi har en student-PC på Høgskolen i Østfold, som vi anbefaler at du kjøper hvis du ikke har en for før. Gå inn på www.hioff.no/studentpc, eller den linken som står her, så kommer du inn, og så får du informasjon om student-PC-en til Høgskolen i Østfold, som Høgskolen i Østfold har ingen vinning av, men vi ønsker at dere skal ha PC-er som er problemfrie. Trenger du hjelp, så får du jo det i nettforumene, men du kan også kontakte oss på telefon. Helte skal åpen hver mandag til fredag fra klokka 9 til 15. Der tar jeg eller noen av kollegaene mine og svarer deg på telefon på de spørsmålene du måtte ha. Vi prøver etter beste evne å hjelpe deg både på nett og telefon. I helgene derimot så er ikke dette telefonnummeret tilgjengelig. 6921-5890, det er nummeret til helpdesk. Du trenger Microsoft Office for å være student på dette kurset her. Hvis du er registrert som student og har fått brukernavn og passord, så kan du gå inn på portaloffice.com og laste ned gratis 5 versjoner av Microsoft Office. Da får du både til telefonen din, iPaden din og til PC-en din. Her får du da 2013 eller 2016 versjon av Microsoft Office. Og den får du da beholde så lenge du er aktiv student på Høgskolen i Østfold. Jeg tror også den fungerer etterpå, men det er jeg ikke helt sikker på. Så er det mange pedagogiske programmer vi bruker i dette studiet. Og vi har laget en programpakke slik at du kan installere alle disse programmene på en gang ved å gå til bit.ly/mookprog. Da kommer du inn på en side som du får en forklaring på hvordan du oppretter og installerer alle disse programmene på egen PC. Det forutsetter at du er administrator på egen PC. I en god del kommuner i Norge så er det sånn at lærerne ikke er administrator, og da må du kontakte IKT-ansvarlig i kommunen eller på skolen for å få hjelp til dette her. Hvis ikke det er deg da, da vet du sannsynligvis allerede hvordan du skal installere denne programvaren. Det går også an å installere programvaren enkeltvis. Du kan også selvfølgelig ringe Helpdesk på 6921-5890 og få hjelp til dette her. Så er det et spørsmål vi alltid får. Kan vi bruke Mac i dette studiet? Og svaret er egentlig nei. Dette studiet er lagt opp til at du bruker PC. Og grunnen til det, det er at når du kommer ut i norske klasserom, så er det nesten bare PC du møter. Det er kun på grafiske studier på videregående skole, eller hvis du har tatt med deg din egen Mac på skolen og bruker den, at du møter Mac. I og med at Mac er dyrere, så er det veldig få, ytterst få kommuner i Norge, eller fylkeskommuner, som tar seg råd til å kjøpe inn Mac til sine lærere, eller elever for den sakens skyld.
Så for at dette skal være mest mulig skolerelatert, så velger vi at det er PC vi bruker, og alle opplæringsfilmer er knyttet til PC. Du kan på eget ansvar bruke Mac. Du vil sannsynligvis i 80-90% av tilfellene få til det, men på enkelte oppgavene i dette kurset her, så vil du ikke klare å løse oppgaven på Mac, og må da eventuelt tilegne deg en PC for å gjøre de oppgavene. Nå tenkte jeg skulle gå igjennom hva kurset inneholder. Første uka så er det forkurs, og det er egentlig grunnleggende IKT-kompetanse som jeg tror mange av dere har. Men se gjennom forkurset og vær sikker på at du kan de tingene som behandles i forkurset. Det som er viktigst, synes jeg, i forkurset, det er videobasert studieteknikk. Jeg har laget en video på den om videobasert studieteknikk her, og den anbefaler jeg absolutt alle å se. Den tar rundt 10 minutter. Og grunnen til det er at MOOC på verdensbasis har et veldig stort frafallsprosent. Og det er grunnen til at du har suttet etter bussmodellen og blitt undervist i veldig mange år, og så skal du plutselig ut på nettstudier, og så står du helt for deg selv, og du har ingen å spørre, og da ender det ofte ut på at du slutter i stedet for å få svar på det du lurer på. Vi har en del kjempegode tips til deg som nå skal være nettstudent og studere med video på hvordan du skal ta grep for at dette skal bli et vellykket studie. Anbefales på det varmeste denne videoen her. Så har vi modul nummer 1. Den består av 3 oppgaver og er knyttet til digital studieteknikk, som modul 1 heter. Det er en relativt stor oppgave i OneNote, et fantastisk program OneNote, som alle lærere og elever i Norge bør bruke. Oppgave 2 går på brainstormingsprogrammet Padlet, et lite, enkelt, genialt nettprogram. Og oppgave 3 går på å lage et tankekart. Bruke studieteknikken med å føre tankekart. Modul 2 har vi kalt kontorprogramvare, og det er, den har 4 oppgaver. Den ene er rett og stor, knyttet til Microsoft Word. Den andre er knyttet mot Microsoft Excel, relativt grunnleggende. Og man skal også prøve ut samskriving. Alle oppgaver i MOOC-en er individuelle, unntatt et par av de, og det er 2 av de er disse. Dere skal prøve ut samskriving både i Google Disk og i OneDrive hos Microsoft. Dette er for samarbeidslæring over nett. Modul 3, den har vi trukket ut for seg, det er presentasjonsprogrammer. Der skal du ha en oppgave knyttet til PowerPoint. Du skal lære kvalitetskriterier i forhold til å lage PowerPoint-presentasjoner. Du skal lære hvordan vi deler PowerPoint-presentasjoner. Slideshare.net, som ofte blir kalt Facebook, PowerPoint-presentasjonens Facebook. Og du skal lære hvordan du kan lage et interaktivt læremiddel i PowerPoint. Det er de 3 oppgavene i modul 3. I modul 4, der er det mange oppgaver. Her er det bildebehandling som står på planen, og her er det 6 oppgaver. Jeg går gjennom de. Oppgave 1 er relativt stor, og er den største oppgaven, er i GIMP bildebehandlingsprogram. Gratis bildeprogram som minner mye om Photoshop. Oppgave 2 er TuxPaint. Det er et program for barnehagen, grunnskolen. Enkelt, gøy bildebehandlingsprogram for barn. Picasa er et program som er på vei ut, men som er et genialt verktøy for å strukturere bilder i barnehage og skole. Derfor velger vi å bruke dette her, selv om Google er på vei til å fase det ut. Dere skal lage en ansiktsfilm i Picasa. Så skal du lære å ta en selfie, hvis du ikke kan det fra før. Og så skal du lære å kunne ta en skjermdump av det som er på skjermen. Og så skal du lære forskjellen på å publisere bilder slik at alle kan se det, og bare enkelte utvalgte kan se det på Facebook. Det var modul 4. Så har vi modul 5. Det er videoredigering og animasjonsfilm. Du skal lære hvordan du spiller inn video og redigerer video. Og du skal også lære hvordan du lager en animasjonsfilm med å flytte figurer og sånt noe. A la Flåklippa eller Wallsen Gromit. Modul 6, den har vi kalt screencast og digital retting. Først så har vi digital retting i tekstbehandleren Word. Så skal du lære hvordan du skal kunne ha en elevbesvarelse på skjermen og gi muntlige kommentarer for å øke kvaliteten på tilbakemeldingen til eleven.
Så skal du lære webcam-retting, at du rett og slett kjører et webkamera ned typ på en matteprøve mens du retter den, så forteller du hva eleven har gjort feil, så spiller du en film av dette her og leverer det tilbake eleven i LMS-et sammen med selve oppgaven. Det de tre oppgavene som i modul 6. Så i modul 7 så skal du lage et undervisningsopplegg i programvaren Notebook. Notebook følger ofte smartboard-tavlene, som de desidert mest frekvente digitale tavlene i norsk skole. Du skal lage et undervisningsopplegg i et fritt valgt tema for et fritt valgt trinn. Du skal lage tre forskjellige måter å avsløre automatiske oppgaver for elever, og det ferdige produktet ditt skal publiseres på Smart skole. Oppgave 8, det websider. Og her skal du lære å lage websider på tre forskjellige måter. Første oppgaven knyttet til HTML-kode. Veldig, veldig enkelt, ikke bli redd. Oppgave 2 knyttet opp mot å lage en slags klasseavis i verktøyet WordPress, som du vanligvis kanskje kjenner mest fra blogg. Og et fantastisk nytt spennende verktøy fra Microsoft som heter Sway, skal du også lage websider eller digitale bøker i. Det var de tre oppgavene på modul 8. Så modul 9, det digital historiefortelling. Her skal du først og fremst bruke programmet PhotoStory. Det det enkleste programmet å bruke. Du kan også bruke iMovie eller Movie Maker hvis du måtte ønske det. Men det enkleste å bruke PhotoStory til å lage en digital historiefortelling. Altså en historie med en film med bilder og du med forklarende lyd til. Og siste modul, den har egentlig to temaer. Det ene temaet digitale hjelpemidler for elever med lese- og skrivevansker, og det andre opphavsrett. Modul 10 skiller seg fra de andre modulene ved at de knyttet opp mot en multiple choice test og ikke oppgaver du skal levere. Så her går man inn, gjennomfører en multiple choice test. Man må ha 80% riktig for at modul 10 skal være bestått. Og til slutt da, så gjenstår det bare å ønske deg et godt semester. Jeg håper du får et spennende og utfordrende semester. Kom tidlig i gang, jobb sammen med andre et godt tips, selv om oppgavene skal gjøres individuelt. Og så skal vi og staben min etter beste evne prøve å svare på spørsmålene dine og hjelpe deg så mye vi kan. Ha et godt semester her på IKT-MUK ved Høgskolen i Østfold.